I akermeditasjon så det jo slik at det en frihet, altså tankene skal få lov til å komme og gå. Kan du si noe om hva som ligger I det, den måten å tenke på? Ja, først og fremst så ligger det en slags helhet I det. At det lett å tenke at mennesker bare det vi bestemmer oss for og beslutter å gjøre og sånn. Men vi vet jo egentlig av erfaring at det vi beslutter og det vi bestemmer oss for, det noe som hele tiden skjer I en sammenheng hvor det kommer spontane tanker, spontane følelser, spontane reaksjoner, som på en måte også ofte kanskje virker inn på hvordan vi beslutter det vi gjør. Sånn at dette å forholde seg til hele mennesket, ikke bare den siden som sitter der og skal beslutte ting. Og det vi vet jo at det å slippe til mer av det spontane I oss, av de tankene som kommer og går av seg selv, at det hjelper oss å slappe veldig godt av. Det å skulle forsøke å holde på avstand har alltid en omkostning I det at vi må da anstrenge oss litt. Og det den anstrengelsen vi nå skal slippe I en sånn teknikk som dette. Og da viser det seg at det å sette I gang en slik prosess skaper en mye større avspenningsrefleks I oss enn selv det å sove. Sove, da kan du på mange, ut fra mange mål da, langsomt da slappe av og bli mer rolig I de fysiske, fysiologiske funksjoner I kroppen. Her skjer det ganske fort en veldig sterk forandring I sånne ting som pusterytmen, hjerterytmen, ting som du ikke kan kontrollere vanligvis, men som dette setter I gang. Men I spontan, altså disse spontane tankene som kommer og går, så kan det jo være en del negative tanker også. Det så bra da? Jeg tror det veldig bra å slippe til det som der. Ikke for at man spesielt skal fokusere på det negative, men de blir ikke borte fordi man forsøker å skyve dem bort. Tvert imot, så kan det være de da kommer tilbake med enda større kraft. Og man kaster bort egentlig veldig mye energi på å holde det på avstand. Sånn at det å lære seg til å slippe til det som en del av strømmen, egentlig en veldig stor verdi, og det hjelper en å avslutte noen av de tingene som da ofte kan være plagsomme av stress, eller det kan være kroppsspenninger, eller det kan være helt andre ting, som man på en måte da får levd seg litt igjennom, og det I seg selv veldig verdifullt. Så I tillegg så tror jeg vil si at det å slippe til spontanstrømmen, samtidig som det jo ikke bare det å sitte der og slippe til, det jo det å handle, altså meditasjon også en slags indre handling, vi gjentar en enkel lyd I sinne, mens disse tankene får komme og gå, at det å slippe til ting I en sånn kontekst, gjør også at vi nærmer oss oss selv på en måte som gjør det mulig å begynne langsomt å forandre på noen av de personlighetsmønsterne vi har, som ellers kan hindre oss å være våre begrensninger, at noe av det kan vi begynne så smått å forandre på. Vi kan skifte litt på vårt perspektiv, både på hvem vi selv og hvem vi I denne verden, og hvordan virkeligheten rundt oss også. Sånn at det har egentlig ganske omfattende konsekvenser, potensielt sett. I utgangspunktet, en veldig god avspenningsteknikk, på lengre sikt så kan det ha konsekvenser for mye mer. Ja, du har gitt ut eller du holder på å gi ut en bok, Halvor Eifring. Hva handler den om? Boken den handler om hvordan tankestrømmen, alle de tankene som kommer og går av seg selv, har en verdi I generelt og I en meditasjonssammenheng og hvordan det på en måte kan hjelpe oss til både å utvikle oss og slappe bedre av og bli mer kreative og I det hele tatt det en veldig stor verdi I den biten av menneskesinnet som veldig mange tenker på som forstyrrelser og sånn, men som I virkeligheten har veldig mye mer I seg. Men hvordan kan det være en ressurs? For ofte det jo sånn at liksom, hvis jeg skal lese eller konsentrere meg så kommer disse tankene og forstyrrer meg. Ja, og uansett så kan du som menneske ikke lese og konsentrere deg forferdelig lenge av gangen, da du helt avhengig av at du innimellom har muligheten til å gi slipp på den kontrollen som det innebærer, og slippe til det som der av seg selv, slik at du på en måte gjenvinner noe av energien I kroppen og sin.
Og det noe av det tankestrømmen gjør for oss. Den hjelper oss å restituere oss, og den hjelper oss å finne frem til det som vi måtte holde unna mens vi konsentrerte oss. Og dermed så blir det også lettere å konsentrere seg i neste omgang. Sånn at det å bare sitte og prøve å nikonsentrere seg gjennom hele kvelden eller natten, det hjelper ikke, for du klarer ikke det som menneske. Det ikke, en, det ikke sånn vi bygget, rett og slett. Og, mens det å da ha slike pauser innimellom, det hjelper en til å komme tilbake til seg selv på en måte, slik at man på et vis kan begynne litt på nytt. Så det du sier egentlig at for eksempel studenter da, rett før man skal ta eksamen og sånn, bør egentlig ikke nylese, det det du sier? De bør selvfølgelig sette av veldig mye tid til å lese, men oppi de øktene hvor de leser, så bør de ha også noen pauser hvor de tar seg tid til å komme seg tilbake til seg selv, og gjerne da med mer da, effektive teknikker som gjør at du nettopp slipper til mer av denne mind-wanderingen, mer av denne spontan strømmen enn det du ellers ville gjort. Fordi når vi veldig konsentrert, så det ikke så, alltid så lett å bare slippe til spontaniteten i oss når vi skal slappe av. Tvert imot, da trenger vi ofte litt hjelp til å liksom da wind down. Og det, sånn at det, der det en vesentlig ting ved da type non-directive meditation, eller det vi på norsk kaller for ledighetsmeditasjon. Men hvilke teknikker det? Så det ikke nok å bare legge seg på sofaen da, og bare ta 5 minutter pause? Nei, det kan sikkert hjelpe litt det også. Men i vår sammenheng så AKM-meditasjon, som utviklet i Norge, på en måte den mest vesentlige teknikken. Men det flere teknikker som tilhører da, denne gruppen av ledighetsmeditasjon, som da som regel bygger på det å gjenta en lyd i sinnet, men gjør det på en så avslappet måte at du også slipper til andre ting som der. Og av og til vil du jo glemme det hele og falle inn i andre typer tanker. Og det helt greit når du kommer på det, så går du tilbake til denne lyden. Det har vist seg å være en veldig effektiv måte å både å spenne av på, men også hvis du gjør det over tid, og lærer deg selv bedre å kjenne, og bryte med noen av de tingene som begrenser deg i hverdagen, måtte forandre litt på ditt eget perspektiv på deg selv og på virkeligheten rundt deg. Men det jo en del ting ved meg selv som jeg ikke liker. Mener du at jeg skal sitte og kjenne på det da? Ja, jeg mener ikke at du aktivt skal begynne å kjenne på det nødvendigvis, men det klart at det kan av og til være også en del av den tankestrømmen som kommer, og det egentlig veldig nyttig, fordi at hvis du hele tiden skal forsøke å holde det borte, så bruker du masse energi på det, uten at du egentlig klarer å holde noe som helst borte. Da kommer du bare igjen og igjen og igjen. Og hvis du tar det fra en annen vinkel, hvis du hele tiden skal si at nei, nå skal jeg ikke tenke på sjokolade, nå skal jeg ikke tenke på sjokolade, og du skal prøve å undertrykke den tanken du har i deg, så vet du at da må du hele tiden drive og sjekke om den tanken der nå, den ikke der nå, og dermed så tenker du mye mer på sjokolade enn du ellers ville gjort. Sånn at det å slippe det til fritt gjør også at noe får lov til å avsluttes inni deg, og dermed på en måte ikke tar all den energien som du ellers ville gjort. I tillegg til at du da blir bedre kjent med side ved deg selv. Men hvorfor har vi denne, altså, hva skal vi bruke denne mind-wandringen til, sett fra naturens side? Jeg tror nok, ja, absolutt. Et kapittel i denne boken handler om da mennesker som jo da gjennom det, i en veldig stor del av den utviklingsperioden vi har hatt som menneske, i grunnen ikke har befunnet seg i de situasjoner vi nå befinner oss i, på kontorer og så videre, eller på lesesaler, men på de afrikanske savannene, hvor det har vært veldig mye viktigere å kunne ta inn litt sånn i randsonen av bevisstheten, informasjon om, kan det være et rovdyr der, kan det være noe jeg bør jakte på der, altså den litt mer sånn åpne oppmerksomheten som kan ta inn mye, har vært veldig viktig gjennom det aller meste av menneskets utviklingsperiode, historie. Og du kan kanskje si at den fremdeles veldig viktig. Og at når du skal relatere deg til andre, så du helt avhengig av å kunne ta inn signaler som ikke bare akkurat det du fokuserer på der og da, men også å merke ting ved måten den andre snakker på, beveger seg på, som sier deg noe som ikke kommer ut eksplisitt i ord,
men som du likevel gjør at du skjønner personen bedre. Jeg tror de fleste skjønner det I intimt samvær, men også I mer sånn daglig kontakt, emosjonell kontakt, eller mer vanlig kontakt, at der har det en verdi I seg selv, en slags sensitivitet eller åpenhet, som da på en måte gjør at du forstår bedre hvilken situasjon du I en relasjon, eller I en eller annen situasjon ute I verden. Man kan ikke bli for åpen. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror I denne sammenhengen så tror man heller blir mer fleksibel, sånn at man kan være åpen når man åpen, men det gjør det også lettere å på en måte konsentrere seg og være fokusert når man trenger det. Sånn at jeg tror det med for åpen, det hvis du da går I en sammenheng, altså hvis du bruker ytre midler, enten det alkohol eller drugs eller en eller annen form for suggestion eller hypnose til å åpne opp, da kan det godt være at du kan bli for åpen. Men så lenge dette noe som skjer som en naturlig prosess du selv på en måte herover, da tror jeg at da blir du så åpen som du kan I de situasjoner du og så lukker du til der hvor du har behov for å lukke til. Men dere også skriver I denne boken at det ulike tradisjoner bakover I historien for å ta vare på the wandering mind. Kan du gi oss noen eksempler? Ja, det du kan se at du bakover I historien har det som du også har I historien nå, I vårt samfunn nå, at du har en veldig sånn ambivalens til denne siden av menneskesinnet. At du har helt klart de som da negative, som til og med hvis du tenker på noen av de som var for eksempel da ørkenfedrene ute I den egyptiske ørken på 300-tallet, som da forsøkte å henvende seg til Gud, og så kom det tanker på helt andre ting innimellom, og de fikk da behov for å si at dette ikke meg, dette demoner som tar bolig I meg på en eller annen måte. Så til og med noen av dem hadde til og med hjerneteorier om at det var en demon som trykket på bestemte steder I hjernen når det da ble slik. Sånn at det for så vidt litt mer underholdende. Men det du ser at det på den ene siden det slik en god del forsøk på å få disse tingene bort, for de I veien. Sånn som vi også kan se I moderne tid når vi forsøker å konsentrere oss og ikke helt klarer det. Og på den andre side så det også ser du at veldig mange av de som har holdt på med dette som et tema, de innser også at her det noe du ikke kan bare kjempe bort, og du må forholde deg til det, og at det å forholde deg til det har også en verdi I seg selv.